Ja, hei dere, og velkommen til neste runde med litteraturhistorie. Denne gangen har vi kommet til Henrik Wergeland. Han ble født i 1808 og døde i 1845. Han ble jo ikke så veldig gamle karen. Først og fremst så var Henrik forfatter. Han skrev veldig mye innenfor alle sjanger. Han skrev lyrikk, han skrev avisartikler, debattartikler, noveller, romaner, og han skrev alt mulig. Han var en veldig leken mann når det gjaldt dette å skrive, og altså, han brukte mange rare navn som han falt om underveis i historiene sine. Han skrev veldig mye for barn. Han mente at diktene hans for barn, at de skulle gi lærdom og kunnskap, det var liksom hovedmålet hans med det. Han var en folkeopplyser og en veldig sterk forkjemper for demokrati. Henrik var en av de første som rigget til tog på 17. mai. Sammen med søskene sine og nabobarn. Han var også en av de første til å lage og holde tale på 17. mai, så kan trygt si at han var med på å innføre den tradisjonen. Han var en iherdig motstander mot jødeforbudet i grunnloven, og 6 år etter at han døde ble forbudet opphevet. Men han fikk altså ikke oppleve dette så lenge han levde. Det var jo synd for han. Han var en heftig mann, Henrik Wergeland, og han havna ofte i trøbbel på grunn av sine heftige forelskelser og glødende samfunnsengasjement og patriotismen sin. Han var svært opptatt av at Norge skulle bli uavhengig av Danmark.